Dirigenter, kjære landsmøte. Jeg har ofte sammenlignet kommunene med store aksjeselskap i privat sektor. Alle kommunene, små som store, har hundrevis av ansatte. Ja, tusenvis av ansatte. Stor omsetning og en bred og omfattende tjenesteproduksjon. Og 11. september, ja, da er det generalforsamling i disse virksomhetene. Da skal eierne, det vil si innbyggerne, velge styre for de neste 4 årene. Et styre som skal se til at virksomheten blir optimalt driftet, er kostnadseffektiv, og at eierne får maksimal avkastning i form av gode kvalitetstjenester, service og utvikling av lokalsamfunnene sine. Og Fremskrittspartiet, ja, de stiller med de beste styrekandidaterne til høstens generalforsamling. Godt skolerte kandidater med en klar visjon for sitt virke og skaper frihet for enkeltmennesket. Og løftene til eierne er tydelige. Løft om mer frihet. Ja-holdning og frihet til å utvikle eiendommene sine. Frihet til å velge privat, ideell eller kommunal barnehageplass. Fritt skolevalg. Frihet til å bestemme hvem som skal komme hjem til en og utføre omsorgstjeneste. Løftet om å satse på omsorg. Alle eierne skal få nødvendige helse- og omsorgstjenester når de trenger det, finansiert av fellesskapet. Ekstra satsing på eldreomsorgen og nok nye omsorgsboliger og sykehjemsplasser. Gode forebyggende tjenester, jordmortjeneste, helsetilbud for barn og unge og psykisk helsetilbud, et god rusomsorg og en livskvalitet for utviklingshemmede. Løft om trygghet for liv, eiendom og verdier. Kamp for trygge skoleveier, trygge oppvekstmiljø, trygge klasserom, trygghet for lokal legevakt og en god brann- og redningstjeneste. Løft om økt økonomisk handlefrihet. Kamp mot høye gebyr på vann, avløp og renovasjonstjeneste. Kamp mot høye egenandeler, parkeringsavgifter og bompenger. Og selvfølgelig et tydelig nei til eiendomsskatt. Kjære landsmøte, boligen skal være et hjem, ikke et skatteobjekt. FrPs styrekandidater, de setter tæring etter næring og driver virksomheten effektivt og sender ikke ekstraregninger til eierne. De bruker alle virkemidler i verktøyskassen. Konkurranseutsetting, nedbemanning, omorganisering, avbyråkratisering, forenkling, digitalisering, kapitalfrigjøring og så videre. Og våre styrekandidater, de mener faktisk at det ikke er alt virksomheten skal drive med. Kjære landsmøte, Fremskrittspartiet og Fremskrittspartiets kandidater prioriterer det viktigste først. Primærtjenestene. Barnehage, skole, helse og eldreomsorg. Og FrPs styrekandidater, ja, de har verdier som gjør de til gode ombudsmenn og kvinner. De er ekte, de er framoverlente, og de er handlekraftige. I sum så gir visjonen vår, løftene våre og verdiene våre oss en unik mulighet til å få valgt inn langt flere FrP-ere i kommunestyret og fylkesting 11. september. Kjære landsmøte, vår jobb nå er å formidle denne helheten gjennom en heidundrende valgkamp. Og jeg er sikker på at vi skal lykkes. Hør på talene i dag. Vi har et sterkere FrP-lag enn på lenge, lenge. Det gjøres allerede en fantastisk jobb der ute i lokal- og fylkeslag. FrP-ere står på, stolte som de er, sent og tidlig. Og vi har enda mer å gi på i valgkampen. Kjære landsmøte, strategien er lagt. Nå skal vi gire ned, sette fart på valgkampen og vinne valget 2023. Vi skal søke størst mulig oppslutning.
Vi skal søke å få flest mulig styrekandidater inn i kommunestyret og fylkesting for å få gjennomslag for våre løsninger. Til det beste for eierne våre, innbyggerne våre. Lykke til på generalforsamlingen 11. september.